Stol på Tøffe Tøfles. Snurr film. Vi er på geocaching nå. Er du klar? Vi er i skogen. Se, vi snart på toppen! Oh, yes! High five! High five! Oh, yes. How are you in front? Oi, jeg ser noe. Hæ? Jeg ser noe da. Hva? En boks! Hæ? En boks, en boks! Skal jeg ta den ut? Ja. Velg en skatt. Jeg har mer skatter som vi kan putte ned i. Oi! Ja, vi kan bare ta én ting. Skal ikke du velge noe? Skal vi finne en til da? Ja, vi skal finne alle. Alle? Det var jo mange ut i hele livet da. De er flinke å synge, hæ? Dette var ikke helt sånn barneskogstur. Det var ikke akkurat en barneskogstur, nei. Jeg skulle sikkert holdt en fas. Ja, du skulle hjulpe meg da. Seil et ned, ser du? Ser du det?
bli han nästa gång jag gör det här. Vi fann många än. Skratta. Och GoPro'n gick tom för ström. Har du inte gått hela dagen? Mitt på natten, nej. Mitt på natten, nej. Ska du säga ha det då? Ha det, folkens!